de fleste idrettsutøvere legger det hardeste presset på seg selv, som for at folk skal kanskje forstå litt hvorfor det ikke går helt veien. Da kan det være greit å komme med sånne uttalelser fra treneren. De fleste idrettsutøvere legger det hardeste presset på seg selv, som for at folk skal kanskje forstå litt hvorfor det ikke går helt veien. Da kan det være greit å komme med sånne uttalelser fra treneren. De fleste idrettsutøvere legger det hardeste presset på seg selv, som for at folk skal kanskje forstå litt hvorfor det ikke går helt veien. De fleste idrettsutøvere legger det hardeste presset på seg selv, som for at folk skal kanskje forstå litt hvorfor det ikke går helt veien. Da kan det være greit å komme med sånne uttalelser fra treneren. De fleste idrettsutøvere legger det hardeste presset på seg selv, som for at folk skal kanskje forstå litt hvorfor det ikke går helt veien. Da kan det være greit å komme med sånne uttalelser fra treneren. De fleste idrettsutøvere legger det hardeste presset på seg selv, som for at folk skal kanskje forstå litt hvorfor det ikke går helt veien. De fleste idrettsutøvere legger det hardeste presset på seg selv, som for at folk skal kanskje forstå litt hvorfor det ikke går helt veien. Da kan det være greit å komme med sånne uttalelser fra treneren. De fleste idrettsutøvere legger...